fick äta spelredskap. En ny video på SOSKUT. Det er jeg og Simon tenkte å gjøre i denne videoen her. Ja, det vi tenkte å gjøre i denne videoen her. Det er at vi skal prøve å ikke lov å ta beina fra skuten i det hele tatt. Dette der lar du ut i. Og så skal Edvin bak kamera, han skal kolde oss noen triks. Men først så starter vi noen warm-ups. Jeg er litt skadet i foten, men ja. Vi går til warm-ups. Hva sa denne fisken til den andre? Ingenting. Fisker kan ikke snakke. Litt ord fra kameramannen. Lik og abonner. Og så ja. Siden ingen av dere har sett meg ta så veldig masse airclips, skal vi ta noen airclips der på gapen der borte. Hvor med tusen der, der jeg håper så høyt som mulig. Se den videoen. Oppe i hjørnet, her oppe. Ja. Fall hjørnet. Nei, hva da? Jo, det er det. Oppe i det hjørnet der, by the way. Tror du det. Ok. Ja, vi sier det. Vi sier det. Så skummelt! Så da kan Edvin starte med å kåle Simon da. Simon? Mhm? Du belter den du. Ok. Hva kan jeg komme til å gjøre? Okay. Det var litt skert, men det går fint. Så da skal Edvin kåle meg. Okay. Ok, jeg kommer til Edvin. Okay. Det var skert med Ville, for det er ikke skert i Taylor. Skert i jobben. Trippel upp då. Kom igen. Kom. Ja, okej, okej. Dubbel heel whip. Det betyr at Simon vann. Hvis dere har lyst til å følge Simon på Instagram eller TikTok,
eller begge deler, så vil det være nede i description. Men ja, takk for at du så denne videoen her. Please gå og gi denne videoen en like, abonner, og hvis kommentarfeltet funker, skriv et tips til en ny video. Så snakkes vi i neste video. Husk å følge han filmeren. Ja. Hva er TikTok-videoen din? Jeg glemte hva jeg heter på TikTok, men det finner vi ut av veldig kjapt. Ja. Følg inn av brukeren der. Det er bra videoer. Og når du først er i gang, ja.